Pappa jobbet som renholder, og det gjorde jeg også. Jeg så hvor ensomme vi renholdere kan være, og at det setter store krav til oss som jobber med dette her. Jeg og Gazi, vi var 17 år, og vi hadde lyst til å starte bedrift. Vi fikk en mulighet ute på en restaurant på Brygga i Tønsberg. Der fikk vi lov til å vaske 6 måneder før vi fylte 18 år og kunne stifte selskap. Koronaen har økt etterspørsel i vår bransje. I dag har vi 250 ansatte som vi er veldig stolte av. Vi vil gi alle en sjanse. 80% av de vi ansetter her kommer fra Nav. De får tilbud om norskkurs, fagbrev og blir behandlet med godvilje, tillit og respekt. Og det er vi innmari stolte av, fordi vi vet at de menneskene som får en mulighet, som kommer via Nav, de brenner virkelig for jobben sin. De elsker det, de verdsetter det veldig høyt. Jeg kom jo fra Nav. Jeg hadde en dame som støttet meg hele veien og samarbeidet med Patrick og Gazi. Det er jo mye bedre dagene når man står opp til morgen og har noe å gå til. Det er jo det viktigste. Her om dagen så var det en kunde som hadde lagt ut bilder av renholderen vår på Facebook-siden sin, hvor renholderen sto og smilte med tommel opp. Og så skriver kunden: «Tusen takk for en viktig og god jobb som dere gjør i disse tider. Vi er helt avhengig av dere.» Sånne innlegg fikk vi ikke tidligere. Det er vi veldig stolte av. Jeg tror ikke min pappa opplevde samme respekten for mange år siden når han jobbet med dette her. Jeg tror han er veldig stolt av meg og Patrick og det vi har fått til. Eller jeg vet at han er stolt.